I denne videoen her så skal vi se på hvordan du åpner og lukker forskjellige vinduer i Photoshop. Og ikke minst hvordan du benytter deg av knappene du finner i applikasjonsmenyen. Vi begynner med å åpne opp et bilde i Photoshop. Og husker du snarveien for å gjøre dette ved hjelp av tastaturet ditt? Jo, det var Ctrl pluss O. Kontrollknappen finner du helt nede til venstre på tastaturet ditt. Vi holder inne den og trykker O på tastaturet. Åpne opp dette bildet her. Det samme gjør jeg en gang til. Ctrl O. Åpne opp et nytt bilde. Ctrl O. Åpne opp et tredje bilde. Og som du ser, kommer disse bildene her opp for siden av hverandre. Sånn som dette her. Du kan, hvis du har lyst, drage bildet bort for å plassere det i en annen rekkefølge. 3, 2, 1. For å lukke noen av disse bildene her, så trykker du bare på denne X-en du finner til høyre. Jeg åpner opp de samme bildene en gang til. En annen måte å lukke et vindu på, er å trykke Ctrl pluss W på tastaturet ditt. Og da forsvinner en. Det finnes forskjellige måter å se vinduene dine på. Nå skal jeg forklare deg hvordan du velger de forskjellige måtene. Og vi er nødt til å bevege oss opp til applikasjonsmenyen som du finner her oppe. Da velger vi knappen Screen Mode som du finner helt til høyre. Jeg trykker inn i den, så ser du at det er tre forskjellige visningsmetoder. Den første er standard Screen Mode som vi benytter oss av nå. Den andre er Full Screen Mode med menybar. Og den tredje er Full Screen Mode. Vi forsøker Full Screen Mode med menybar. Da forsvinner veldig mye av det som lå her. For eksempel her nede hadde du en meny, og bildene her oppe er forsvunnet. Men de er der fortsatt. Hvis du trykker Ctrl pluss Tab på tastaturet ditt, Tab finner du helt til venstre, fjerde knapp opp. Ctrl pluss Tab, så kan du manøvrere gjennom bildene. Vi beveger oss opp til applikasjonsmenyen og velger denne gangen Full Screen Mode. Og da kommer det opp en liten beskjed her. Vi trykker Full Screen, og da forsvinner alt i Photoshop, og vi har kun bildet igjen. Og igjen kan du manøvrere gjennom de forskjellige bildene. Du kan også gå helt til siden her og få inn denne her verktøykassen. Hvordan kommer jeg ut av Full Screen Mode? Jo, du trykker Escape på tastaturet ditt. Sånn. For å fort manøvrere gjennom de forskjellige screen-modene, så kan du trykke F på tastaturet ditt. Sånn som det. Veldig enkelt. Nå skal vi se på noen av de forskjellige måtene du kan arrangere vinduene dine i. Denne gangen går vi opp til applikasjonsmenyen og klikker på det ikonet som heter Arrange Documents. Og her ser du utifra hvor mange bilder du har oppe, får du en del muligheter. Her kan du få de opp for siden av hverandre, enten horisontalt eller vertikalt. Vi velger vertikalt. Og da får du begge bildene opp, og så kan du bevege de inni menyen, sånn som dette. Du kan zoome ut. Vi velger forstørrelsesglasset, deretter på minus, og vi trykker på bildet. Samme gjør vi her. Sånn. Da har du de for siden av hverandre. Hvis vi nok en gang klikker på Arrange Document, ser vi at vi har flere muligheter. For eksempel kan vi velge å klikke på Float All in Windows. Jeg velger denne her tilbake til normal, og så går vi hele veien ned til Float All in Windows. Dette vil forandre Photoshop på en ganske stor måte. Nå har du bildene løst inni her. Du kan med andre ord flytte de akkurat sånn som du vil. Personlig så foretrekker jeg at det er systematisk, at de systematisk blir plassert for siden av hverandre. For å stille dette tilbake går du til Window, Arrange, Consolidate All to Tabs. Eller, ja, det ser ut som det var den eneste måten å gjøre det på. Jeg trodde det var en hurtigknapp her, men det var det ikke. Så da er det i hvert fall Window, Arrange, Consolidate All to Tabs. Og det var egentlig alt jeg skulle fortelle deg i denne videoen her. Håper du lærte noe, så fortsetter vi i neste video.